20 år är snudd upp ner på allt sammen och det är dockanläggning. Det är några av de mest synliga bevis i naturen på att det sker klimatändringar. Mens jeg skulle gå oppover, så vokste elva enda mer, og det begynte å bli skikkelig brunt og skjete vatten, og brukar eller bruløp, og begynte å bli fulje. Du må ikke vite hvordan gravmaskinen og sandsekken er i år. Du må vite om 10 år, 15 år, 50 år, 100 år. Og de som aldri har opplevd det før, de tenker ofte ikke på at det faktisk kan skje. Det var også de som frykta at det her ville gjøre at Norge ble uglesett internasjonalt. Kraftlandet. Hallo folkens, her fikk dere en liten smakebit fra Kraftlandet som dere skal få høre mer om i løpet av denne timen her. Velkommen til Riksantikvartimen. Mitt navn det er Line Bårdseng. Litt praktisk først, selv om vi er på nettet, er at vi gjør opptak av sendinga, så den legges ut på YouTube i løpet av neste uke, sånn at de som dere eventuelt kjenner som burde ha sett sendinga eller noe sånt ting, har muligheten til å se en etterkant. Og dere kan stille spørsmål underveis. Det betyr at dere bare legger inn spørsmålene deres. Dere ser ikke hverandres spørsmål. Men vi samler opp spørsmålene og tar de siste 10 minutter og gudsforhører da de som nå skal snakke. Og de som skal snakke nå, det er Sissel Hindal og Guro Kvalnes. Og de kommer da fra, Sissel Hindal kommer fra NVE og Guro Kvalnes kommer fra Kraftmuseet. I tillegg så har vi også Anno Norsk Skogmuseum som er en del av dette her samarbeidet om selve Kraftlandet, det nettstedet som dere skal få høre om i dag. Dette her er superspennende. Jeg har hørt litt på podcasten i går. Dette her, og jeg gleder meg til neste som da kommer. Men da tror jeg rett og slett jeg bare setter over til Sissel Hindal, som skal starte med en liten presentasjon om prosjektet. Vær så god, Sissel. Ja, tusen takk, Line. Og på vegne av oss som står bak Kraftlandet, så må jeg bare takke for invitasjonen. Det er stas for oss som nå, når vi er endelig oppe å gå, og kunne få lov å komme ut og vise resultatet av en lang prosess til et stort publikum. Så det setter vi veldig pris på. Så god morgen til dere som følger, og dere som eventuelt ser på dette senere. Vi skal dra dere litt gjennom både... skal vi se, nå har jeg bare... Litt tekniske problemer, jeg får ikke scrollet meg ned på min presentasjon. Får du brukt musetast, Sissel? Men det går, jeg får den ikke der, skal vi se. Sånn, da. Skal vi se, alltid litt tekniske problemer, men vi har gjort det sånn at vi tar dere først litt gjennom på en måte, hva Kraftlandet skal er, hvem er det som står bak dette, hvorfor vi gjør det og hvordan vi har jobbet, og så kommer vi selvfølgelig til hvordan Kraftlandet ser ut. Og jeg kommer til å ta gjennom en liten powerpoint, og så er det min kollega Guro Kvalnes som begynner visningen i nettstedet, og så deler vi litt på den, sånn at da vet dere litt om gangen i det vi skal gjøre. Skal vi se. Men hva er Kraftlandet da? Det er et nettsted som skal gjøre norsk vassdrags- og energihistorie relevant og engasjerende. Intet mindre. Vi har satt oss litt sånn høye mål her. Og vassdrags- og energihistorie er jo noe som omgir oss hele tiden. Det er da virkelig på en måte satt sine store fysiske spor og immaterielle spor i omgivelsene våre, men også i på en måte de beslutningene som tas hele
tiden, det hver eneste dag nå, men også langt tilbake i tid. Og det er noe som har virkelig vært med å påvirke norsk samfunnsutvikling, sånn at dette er noe vi ønsker å på en måte gjøre folk mye mer bevisst på, og trekke ut utdrag av denne historien og gjøre den relevant. Hvorfor skal jeg vite om dette her? Og vi har et mål om at folk har lyst til å komme tilbake igjen til dette nettstedet. Noe jeg ikke kommer til å snakke om, men er at dette også er et system for å håndtere masse data og innholdet vårt som er på baksiden. Og på mange måter er dette også da et utviklingsprosjekt og et kompetanseløft for oss som er involvert på veldig mange måter. På formidling, på nettutvikling i det hele tatt. Så er det hvem da? Og Line sa det jo innledningsvis, hun nevnte tre navn. Det er Anno Norsk Skogmuseum på Elverum, det er Kraftmuseet i Tyssedal, og det er NVE. Og da har vi et eget kulturhistorieteam der, står bak dette her. Og vi tre, NVE, Kraftmuseet og Anno Norsk Skogmuseum, utgjør noe som heter NVEs museumsordning. Tenk på det som en parallell til Oljemuseet. Vi er ikke ett museum, men vi er tre parter som samarbeider om denne historien. Så har vi en veldig verdifull samarbeidspartner som heter KNOWIT, tidligere Kreuna, som vi har jobbet tett sammen med. Og så er det jo da en rekke kollegaer både i NVE som en stor organisasjon, det har vært fra en rekke andre eksterne bidragsytere som vi har jobbet med og kommer til å fortsette å jobbe med. Og så er det jo hvorfor da? Og jeg sa jo litt om at vi ville på en måte skape et nettsted som var engasjerende og gjøre historien relevant, og hvorfor? Og det er fordi at NVE har et oppdrag fra Olje- og energidepartementet om å dokumentere og formidle vassdrags- og energihistorie. I Norge er jo det dette prinsippet om sektoransvaret om kulturminner, kulturmiljø og historie. Så vi i NVE har fått det oppdraget som vi da utfører sammen med våre to nære samarbeidsmuseer. Og så har vi hatt noen nettsteder, de eksisterer fremdeles, som dere ser her. Sånne nettsteder blir fort utdatert, og i stedet for å på en måte opprettholde flere, så fant vi ut det mye bedre å lage ett nytt og felles nettsted. Så når man skal lage et nettsted, så er det veldig, veldig mange ting å tenke på. Det er veldig mange prosesser, og det er mange valg, og det er mange utfordringer. Så jeg skal bare dra dere gjennom noen få her. Her ser dere bare en litt innblikk i hvordan det kan se ut på en av de mange møtene og workshopene. Vi begynte heldigvis før pandemien satte inn. Man må finne en arbeidsform. Vi sitter jo på minst tre steder, altså fysisk forskjellige i landet. Hvordan skulle vi jobbe sammen? Vi skulle finne ut hvilke type nettsted skulle vi lage, altså konseptet. Og da landet vi på at det skulle være en utstilling, mer en utstilling og ikke et leksikon. Vi skulle ha blikk mot fortiden, vi skulle stå i nåtiden, og selvfølgelig skulle vi også se fremover. Vi skulle trekke de lange linjene. Og så er det jo dette her evige da, hvilke fortellinger, hvilke perspektiver er det man skal trekke frem. Det som er viktig for oss er at vi driver med kulturhistorie. Selvfølgelig er det politisk historie her, det er teknologisk historie, det er økonomisk historie, men vi er også opptatt av menneskene. Det er tross alt vi som på en måte skaper historien, og det er det som er vårt oppdrag å få frem. Så er det jo på en måte et uendelig mengde med kildemateriale, og vi er så takknemlige for alle som deler i alle mulige nasjonale tjenester, som Digitalt museum, vi bruker Nasjonalbiblioteket, Nasjonalmuseet, Riksarkivverket sine samlinger, etc. Så bare fortsett med å dele, så er det gull verdt for alle som vil bruke det. Og så er det jo på en måte hvilke tjenester skulle vi ha på dette nettstedet. Vi har jobbet med målgrupper, og vi har jobbet med designprosess. Redaksjonelt arbeid, igjen dette med vinklinger og hvilke innhold er det vi skal ha. Og så er det jo en helt eget stor oppgave med å finne ut hvordan nettstedet skulle teknisk også løses. Og så er det jo selvfølgelig da kommunikasjon og markedsføring som vi har kommet til nå.
Bare, jeg skal ikke si mye om målgrupper, men jeg synes det greit for dere som både kanskje lager sånne type prosjekter eller jobber med andre prosjekter, eller som publikummer, så det jo ikke så lett å vite hvem hva det på en måte målgruppene interessert i av det som vi har å fortelle. Sånn at det vi gjorde sammen med Kruna, da, som nå heter Know It, var at vi gjorde, valgte ut fem forskjellige målgrupper fra Una Ung, som 16-20 år og kanskje ikke vet hva vassdrag betyr, men hun opptatt av klima og synes historie egentlig interessant, men det litt sånn hvordan, ja, hvorfor skal jeg bry meg om dette, og hvor skal jeg finne ting da? Til på en måte tekniske Tore som kanskje har jobbet innenfor kraftbransjen eller interessert i liksom de mer tekniske aspektene ved en vannkraftutbygging eller annet. Og så har vi kritiske Karola som kanskje er veldig opptatt av lokaldemokrati, kultur, men hvordan, ja, hvordan skal vi finne ting? Det flommer jo over på nettet. Så dette har vært veldig viktig for oss i arbeidet med å tilrettelegge innholdet og formidlingen og ha med oss dette, disse personene. Da. Det blir gjort liksom en 20-30 intervjuer. Og så var det på en måte etter mange runder og sånn skulle vi lande et konsept og noen formidlingsgrep. Og det som var utgangspunktet vårt, vi hadde denne her målsetningen, som var en sånn arbeidssetning for oss, at på den ene siden så har du denne fantastiske naturen som vi menneskene har brukt på så veldig mange måter, opp igjennom, vi har brukt den til fløting, det er dammer, det er til møller i det hele tatt, og til da liksom moderne kraftutnytting og industrialiseringen og velstandsøkning. Men vi tar og tar og bruker den, men det er jo da ikke uten motstand fra naturen. Kanskje overbruker vi den, og det er også på en måte, det skjer flommer, det skjer skred, det skjer ulykker. Så det der altså avhengighetsforholdet for oss mennesker med naturen og de kreftene vi møter der, det har vært vårt utgangspunkt. Nei, så beklager, det var bare en ny måte å gjøre dette på. Så det denne lille menneske da, vi jo mange, og vi gjør store inngrep, men vi jo også små i møte med denne mektige naturen. Her ser dere et lite eksempel på det, hvor lite et menneske blir i møte med breene som vi har med i første episode. Og så var det folkene da. Og vi bygger opp tematiske episoder, og da vi veldig opptatt av at vi skal få frem menneskene på en eller annen måte i alle de fortellingene vi lager. Og de grepene vi da har gjort at vi har tatt, det jo vanskelige valg med den enormt rike historien vi har, men vi, og for å på en måte gjøre dette litt sånn spiselig og få gjøre det en måte å tilnærme oss på det, så har vi valgt ut temaer og lager rett og slett episoder som vi kaller det. Og hver episode som dere vil få se litt sånn sitt eget univers. Og da har vi en hovedfortelling, en litt sånn større fortelling som virkelig tar oss inn i den tematikken. Den suppleres med en egen podcast til hver episode hvor vi har inviterte gjester inn. De blir også litt forskjellige fra gang til gang, og det kan være, og så har vi da en serie kortere artikler i ulike sjangre. Og vi er veldig opptatt av det visuelle uttrykket her, at det skal henge sammen med liksom det teksten, at de har en like stor verdi. Så vi har mye foto, det er litt video, det er 3D-animasjoner, det er kunst. Så det er på en måte en viktig del. Og så har vi et kart som dere så innledningsvis her, som signaturen vår. Det Norges kart, og igjen det jo dette her med vannlandet Norge og alle de vannveiene som finnes i dette landet. Og så kan man komme inn på innholdet på forskjellige måter, både via kart, via forside, via relaterte artikler med mer.
Og her ser dere, jeg vet ikke om det er noe bevegelse i kartet her. Skjer det noe? Skal vi se. Her tror jeg det har stoppet opp. Men her, vi har nemlig laget, utviklet et kart, som dessverre ikke helt virker nå, med de vannveiene i Norge. Og så har vi tatt det liksom, realistiske kart over Norge med liksom, alle elvene, og så har vi på en måte gjort det om til et mer kunstnerisk uttrykk, for vi er opptatt av liksom, dette harde mot det myke i uttrykket vårt. Skal vi se. Og så, før vi nå går over til å vise dere selve nettstedet, så tenkte jeg at det er, kart er, nå er det veldig mange som er vant med å navigere seg og finne innhold gjennom kart, om det er Google Maps eller uansett hva du slår opp, om du skal finne en restaurant eller om du skal finne et sted å ja, parkere eller hva du er, så bruker du kartet. Og det gjør vi også, sånn at for hver episode så vil du da kunne navigere og gå inn og finne innholdet også via Norgeskartet, som det bare gir et litt eksempel på her. Men da tror jeg at vi skal gå videre til, som en overgang til at vi skal inn på selve nettstedet, så skal dere få en liten videosnutt. Den blå dronninga ligger og lenker i sommersola. Engabreen i Nordland er en brearm av Svartisen, som med sine 370 kvadratkilometer utgjør Norges nest største isbre. Engabreen er en bre som Miriam Jackson har et særlig tett forhold til. Jeg synes det er kanskje en av den vakreste bre i Norge, at det er veldig picturesk sted og veldig flott å se den. Men den har trekket seg tilbake veldig mye, så det er også litt trist å se den. Og samtidig at det har vært så mye arbeid gjort her, og så mye interessant forskning, så det er en veldig interessant bre å studere og bli kjent med. Det går bratt oppover mot breen. Miriam Jackson har arbeidet som breforsker i NVE i over 20 år. Arbeidsplassen hennes har vært i slottet som Engabreen er. Så det vi skal gjøre i dag er i tunnelen og laste noe data. Så vi har en del sensorer som ligger under breen eller veldig nær brebrunnen, som bare kjører hele tiden og samler inn data. Så vi skal opp i dag og nedlaste disse data. Vi har både trykkdata som måler trykk under breen, og så seismiske data som måler disse som små bevegelser. En tunnel tek oss inn under berget og snart 200 meter inn under isen. I enden av tunnelen ligger Svartisen subglasiale laboratorium. Laboratoriet gir Miriam og hennes kollegaer unik tilgang til kunnskap om breen. Det er alltid litt spennende å se om alt fungerer som forventet. Og heldigvis det gjør den i dag. Så vi har sett de siste 20 år hvor mye Engebreen har endret seg. Den har trekket seg tilbake, den har blitt tynnere. Og det ser ut som det skal bare fortsette sånn. Det har vært mange sommer med høye temperatur, som har fått for folk på ferie, men ikke bra for breene. Så hvis det fortsetter sånn, da blir det bare mindre og mindre de neste 10 år, og også fremover. Hva tenker du om det? Jeg synes det er ganske trist at det skjer. Det har skjedd så raskt. Det er mange endringer som man ser, at folk tenker kan ikke skje så raskt. Da har vi bare en liten sånn teknisk pause her, for da er vi ferdig med den filmen som dere har fått nå, en liten introduksjon. Og så skal vi nå over til å se på den nettsida. Og da er det Guro som skal i gang med å på en måte få opp den sida på skjermen. Og så er vi i gang med å gå litt igjennom hva er det dere kan få se her. Hva finnes? Så da kan du, Guro, ta opp dele nettsida di. Så tar vi den videre derifra. Da kommer Guro og Sissel videre og snakker om nettsida.
Der håper jeg at det lyder på meg, og det ser kraftlandet. Vi ser alt, så det er bare å snakke. Ja, nei, men så bra. Tusen takk. Ja, der var det rett og slett en liten smakebit inn i kraftlandet, inn under breen. Vi var på en fantastisk reportasjetur opp til Svartisen subglasiale laboratorium. Og nå ser vi da rett og slett landingssiden til kraftlandet. Og her ser det da denne kartanimasjonen over Vannlandet Norge, som er vår signatur. Og jeg har lyst til å snakke og vise deg litt inne på kartlandet. Vi kan scrolle oss ned ved landingssiden. Og da er det som Sissel introduserte meg, så er et redaksjonelt grep vi tok ganske tidlig i prosessen. Eller det var et grep vi kom frem til i dialog med designbyrået vårt, Knowit. Vi fant ut at vi hadde lyst til å bygge opp nettstaden ved hjelp av en episodisk struktur for sånn å håndtere den store mengden stoff og kjeldemateriale vi har. Og første episode var vid breen som tematikk og fikk titlen Brefolket. Jeg tenkte vi kunne, og vi har nå enn så lenge, så har vi slept to episoder i kraftlandet. Første episode ser det her, det er Brefolket, og så slapp vi nå sist veka episode 2, Kontroll. Jeg har lyst til å vise litt inne på Brefolket først. Så kan jeg vise det med et døme på det vi da kaller en hovedfortelling. Dette er landingssiden til episoden Brefolket, og da kommer den aller først inn på det vi kaller en hovedfortelling. Og her i toppen så skal den da ha tilgang til kartet og podcasten som element. Og hovedfortellingen er ment som en tematisk paraply for hele episoden, samtidig som vi får her en anledning til å peke videre til de ulike elementene i episoden, da både kartet, podcasten og andre relaterte fortellinger. Og sånn, jeg skal ikke gå så veldig mye inn i sånn baksideprogrammering, men kan fortelle at dette er jo programmert som en hovedfortelling og utgjør en egen mal i bakrommet vårt. Og en har flere deler. Vi jobber, som Sissel sa, så er vi veldig opptatt av det visuelle uttrykket. Og her har vi fått, hver episode har hver sin farge. Så her har vi den blå fra blåisen som et førende fargeelement. Og her ser det da, vi ønsker jo tett på mennesker, og her ser vi da et møte med en av de som er ganske tett på i episoden Brevfolket. Det er jo da brevforsker Miriam Jackson som har sitt virke inne i laboratoriet under Svartisen. Og en hovedfortelling kan bestå av, det er jo da en slags feature-artikkel, eller en magasinartikkel. Mye bilder bør det være, men malen gir også muligheter. Vi har en del faktabokser, og her, har vi jo da, her ligger den videoen som vi så i stad, som et element. Og her er det også pekt til relaterte fortellinger, og så er det en del 2. Så det er en veldig kjekk mal å jobbe med. Det må sies at vi har en fantastisk programmerer som tar på en måte veldig mye nitty-gritty, for dette er noe så unikt som et publiseringsverktøy som en har laget selv, som stadig er under utvikling. Og her har vi en sånn utrolig mye kjekke funksjonaliteter inn i malen. For eksempel her har vi mulighet i en bildevisning til å vise før og nå. Bilder. Det er jo utrolig fint med tanke på den tematiske inngangen her for å snakke om breen som klimaindikator. Og her ser vi at vi er veldig godt fornøyde med hvordan de visuelle elementene blir sjående ut.
Det er mye bruk av breddeformat når det gjelder foto. Og både i topp og bunn så er det pekt til podcasten, og i botten av hver hovedfortelling så ligger det da resten, så ligger resten av de relaterte sidefortellingene. Så det var rett og slett hovedartikkelen i første episoden, Bre folket. Jeg tenkte å vise den andre, for å bare vise spennvidden i dette kraftlandet. For episode 2, titulert kontroll, da er vi, har vi en helt annen tematisk inngang. Da skal vi tilbake til pionertida for norsk vannkraft, og vi skal tilbake til tida rundt 1906, eller tidlig 1900-tall, da norske politikere plutselig ble svett i trøya når de oppdaget at hele 3/4 av de utbygde norske fossene var på utenlandske hender. Og de begynte et veldig lovarbeid og fikk i stand konsesjonslover. Så her ser dere episoden. Ser jo en har på en måte samme mal å forholde seg til, men vi har en ny episodefarge. Her har vi den gule tonen, som da står, vi synes den fargen stod veldig godt til disse historiske bildene, for her hadde vi jo da et helt annet, når en har en annen tematisk inngang, så betydde jo det at vi hadde et annet visuelt utgangspunkt å ta utgangspunkt i. Så det er mye historiske bilder i svart-hvitt. Men ellers så er jo malen for hovedfortellingen synlig at den er ganske lik. Men det skal nevnes at her kan du legge merke til at vi har fått inn illustrasjoner av en fantastisk dyktig illustratør som vi har med oss på laget. Susie Webb, tidligere knyttet Kruna. Hun har illustrert gjennomgående denne hovedfortellingen. Og det var et grep vi tydde til da vi fant ut at det er ikke gitt at den har alle bildene en skulle ønske at den hadde når en skal presentere litt eldre fortellinger eller gå litt lenger tilbake i tid. Da var det med å hyre inn illustratøren for å da helt spesifikt si at jeg skulle ønske at jeg hadde et bilde som viste Johan Castberg bak skrivebordet i Herdi i arbeid med konsesjonslovene. Det bildet fant vi ikke i våre samlinger, men da tok Susie oppdraget. Og da synes vi at hun har tilført episoden noe helt eget. Og her peker vi til andre relaterte sidefortellinger. Så har vi også historiske fotos, selvsagt. Og her kommer hun inn med sånne små illustrerte elementer. For å lette lesningen av teksten, forhåpentligvis. Og her er de relaterte sidefortellingene knyttet til universet. Og så har jeg lyst til å si to ord om, altså det ser jo at her har vi en voldsom spennvidde i uttrykket fra episode til episode, og det er jo utrolig spennende å jobbe med en sånn bredde for oss i redaksjonen. Og så har jeg lyst til å si to ord om podcasten. For det utgjør jo et veldig vesentlig element i episoderne. Podcasten står og spiller lag med hovedfortellinger, eller kan gjøre, trenger ikke. Her har vi også laget oss ganske høyt under taket, skal vi, for hva podcasten skal inneholde. Men både i Brevfolket og i episoden Kontroll, så er podcasten spilt inn som studiointervju. Og vi var så heldige at vi fikk låne studiofasiliteter, så designbyrået vårt i Oslo. De stilte også med en produsent som vi har hatt veldig god nytte av. Og jeg var selv så heldig at jeg fikk lov til å figurere som programleier, og fikk snakke med veldig mange kjekke gjester. Så det har vært viktig for sluttresultatet, at den har gode studiofasiliteter, god lyd, god produsent og fine gjester i studio er en suksessfaktor, vil jeg si. Så vi bruker jo en del tid på research. Finne de gode stemmene, de som gode fagpersoner som også kan formidle og nå ut
i podcastmediet. Jeg kan også nevne at det som gir podcasten litt, sett vekk fra gjestene, er jo også at vi har en veldig fin lydpakke. Vi var så heldige at vi fikk hyrt inn lydkunstneren Hans Kristen Hurve til å lage vignetten vår og det som kalles kløtsjer, da, det du kan krydre en podcast med. Og han, det er kanskje noen av dere som kjenner til Salongen, hører på P2, og han er jo, har vært fast sånn radiokunstner i Salongen. Så han har også sett sitt preg på Kraftlandet, og det er vi veldig, veldig glad for. Ellers så kan vi kikke litt på, det er jo et voldsomt spenn i sjangrer inne i Kraftlandet. Jeg kaller hovedfortellingen, liker jeg å tenke på, som en magasinartikkel. Men vi kan også kikke på, for eksempel så har vi jo, vi tar jo i bruk intervju som sjanger. Intervjuet med for eksempel Miriam Jackson er jo et døme, da er intervjusituasjonen ute i felt. Men vi har også andre døme, for eksempel så kan en jo gjøre noe såpass enkelt som et telefonintervju og få veldig fine ting opp. Dette, denne sidefortellingen, er en framtid for arvesølvet, og da her det var intensjonen å kikke litt fram. Så her gjorde han et telefonintervju med professor i historie, Svein Ivar Angel. Og da har han med seg historia i bagasjen. Og så samtalen med Svein Ivar for å kunne kikke fram, trekke linjer. Og det er også for å intervjusjangeren tillater jo oss å komme litt. En kommer litt tettere på personer, fagpersoner, og en får mulighet til å ja, trekke disse linjene og kikke og spå litt inn i fremtiden. Og så kan vi kikke litt på en mal som ble utarbeidet spesifikt for episoden Kontroll. For det er jo sånn at jeg sa at dette er et system eller en nettside som er stadig under utvikling, og den er malbasert. Og i samband med kontrollepisoden så fant vi ut at vi skulle veldig gjerne hatt det vi kaller en portrettmal, for å komme ganske tett på personer, de som stod bak disse lovendringene og disse fosseoppkjøpene. Så her programmerte da Daniel opp en ny mal, så tillater oss å gå ganske tett på personer. Så her har vi brukt den for å komme ganske tett på hvem var nå egentlig disse fossespekulantene. Så da er det fokus på gode, da kommer vi ganske tett på portrettet, og så har vi en ganske kort bio. Men sånn får en presentert viktige historiske personer på en ganske effektiv og forhåpentligvis visuelt tiltalende måte. Så kan vi også kikke på nok en sjanger eller en mal som var ny for kontrollepisoden. Det oppstår jo stadig nye behov etter hvert som det redaksjonelle arbeidet skrider fram. Tidslinjer. For det er jo av og til en har lyst til å virkelig kjapt og effektivt trekke opp lange linjer. Så da fikk vi Daniel til å programmere og utforme en mal for tidslinjer. Så her har en tidslinje titulert Norsk vasskraft 1870-1920, som du da skulle stå til kontrollepisoden, som dekker pionertida for norsk vasskraft. Denne er, kan vel si at den er fremdeles litt under utvikling. Så her driver vi å leke oss med å finne frem til på en måte en passende formatering av denne type presentasjon av informasjon. Men det er i alle fall en ganske sånn effektiv måte å presentere litt de lange linjene på, for vår del.
kan også nevne at her, denne tidslinjen er et godt døme på gjenbruk i kraftlandet, eller i museumsordninger som sådan. Vi har jo et ønske om at det er mye ny produksjon i universet. Det er det. Men det er jo selvsagt tidkrevende. Det er ikke alltid en har anledning til å reise ut i felt og besøke folk på location. Men vi ønsker jo å kunne bruke ting omatt, om det så er fra vasskraften, fra kraftmuseet og, eller andre norsk skogmuseum, så er vi jo ute etter på en måte plukke de litt lågt hengende fruktene også. Og det er denne tidslinjen jo et døme på, for denne tidslinjen er rett og slett en ganske sterkt nedredigert versjon av en tidslinjeutstilling som Kraftmuseet laget til i fjor sommer. Så det var bare en liten smakebit av de ulike sjangrene vi opererer med innenfor kraftlandet. Så håper jeg at de har lyst til å undersøke og dykke inn i universet vårt etterpå. Bra. Skal jeg slutte å dele? Tusen takk, Guro. Dette tror jeg er en superspennende nettside. Så vi skal ta også, hvis ikke Sissel har noe mer nå å si. Jeg tenkte jeg kunne supplere litt grann med... Nå har dere jo bare fått en liten smakebit på nettstedet vårt, og som Guro sier, og som jeg sa, at vi har på en måte jobbet mye med konsept, og jeg vil liksom fremheve veldig dette her samarbeidet vi har hatt med designerne våre, for dette er så, vi er så innvevd, vi ble et skikkelig sånn team, og dette med å finne ut hvordan, liksom, hvilke maler og hvordan dette skulle programmeres, og jeg tenker her er det lagt veldig mye utviklingsarbeid, og vi er jo sånn i en fase nå hvor vi på en måte finner ut hva er det som fungerer og ikke fungerer. Og for dere som er litt mer sånn teknisk, jobber kanskje på baksiden og sånn, så har vi brukt et content management system som heter Umbraco, men som vi tilpasser veldig til vårt bruk da. Sånn at det kan være greit for dere å vite. Og så har vi vært veldig opptatt av dette med å kunne, dette skal være tilgjengelig der du er, når du er der. Sånn at det med å, dette skal også da fungere på mobiler, på padder og andre på en måte dingser. Sant? Og det gjør det jo komplisert at det skal se på en måte bra ut på alle steder. Så vi er veldig sånn også interessert i å få en liksom tilbakemelding på om dere oppdager feil, er det noe som er rart eller noe dere lurer på, men også andre typer innspill, sånn at vi kan ha på en måte litt, en litt dialog med dere som bruker tjenesten vår. Og dere har altså noe funksjonalitet, vi har prøvd å på en måte ikke ha for mye sånn interaktivitet, og det har noe med å gjøre at vi vet at det er liksom krevende å skulle følge opp hvis man har for mange på en måte tjenester på et sånt nettsted. Så vi har prøvd å gjøre det så enkelt som mulig med på en måte det at dere kan lytte, dere kan lese, dere kan, vi har bildserier etc. Og så er det på en måte ikke så mye sånn direkte dialog med oss der. Og det er et sånt bevisst valg fordi vi må vite at vi kan opprettholde de tjenestene vi har. Og vi som jobber med dette her har en litt sånn, vi har en ganske sammensatt bakgrunn, og det tror jeg har vært veldig verdifullt inn i det arbeidet som vi gjør, for at tematikken er jo veldig bred. Jeg kan si at neste episode som kommer vil omhandle flom, frykten for vannet heter den, så det må være noe helt annet. Så vi er liksom en sammensatt bakgrunn med det arkeologer, historikere, museologer, naturvitenskapelig bakgrunn, fotografer, journalistisk bakgrunn, altså det er en stor
bredde, mye formidlingserfaring, utstillingserfaring på ulike områder, og jeg tror at det er en veldig styrke når vi på en måte skal da gå inn og se hvordan vi skal angripe på en måte et stoff og et materiale da. En ny ting, Guro, kanskje du vil gå til bare til kontrollepisoden, og så dette at vi bruker, Guro var jo inne og snakket om, og så kan vi gå til Thomas sin artikkel, en garantist, at vi da har bruker både ting som er gjort før og satt inn i en ny sammenheng, men også at vi da får nyskrevne ting av eksterne skribenter som vi har gjort her i siste episode. Her er det da sosiolog Thomas Hostad Løding som har i likhet med gjesten i podcasten Andreas Dugstad Sanders virkelig kastet seg over å ha som sitt forskningsprosjekt disse konsesjonslovene. Og da er det jo på en måte andre som skriver og et litt annet perspektiv og denne her betydningen det har hatt for helt frem til i dag. Her ser dere jo, det var jo med å legge også grunnlaget hvordan man på en måte håndterte vannkraften og konsesjonene der har jo også vært med å legge grunnlaget for hvordan man har håndtert oljefunnene og hvordan vi som samfunn skal bruke de der. Så der er det et moderne bilde eller fra 70-tallet hentet inn fra Oljemuseet. Så det er også en måte vi jobber på og kommer sikkert til å gjøre mer av å ha hentet inn eksterne skribenter. Vi er opptatt av helheten, og det er veldig mye, altså, og at detaljene og helheten henger sammen her. Vi kan jo også gå til Guro til jordsjuk. Det nevnte ikke Guro når hun gikk gjennom nå, men vi har da funnet et utdrag fra Stein Tore Bjella sin jordsjuk antologi, som jo både da kan leses, men også lyttes til, som vi synes ja, på en måte var et veldig godt uttrykk for noe av det som kanskje en del følte på, når alle disse her, alt skal legges i rør. Og da tenkte vi at dette må vi bruke inn her. Så da har vi kontaktet hans management og fått tillatelse til det. Og satt da sammen på en litt sånn ganske enkel måte med da gamle bilder av disse rennende flotte fossene som vi har. Så det er liksom også et sånt grep vi har gjort. Så tenkte jeg at vi kunne på en måte avslutte litt igjen i brevfolket, og vi kan gå til skjørtekanter til besvær. Og som vi snakker om, at vi er opptatt av detaljene, vi er også da opptatt av titler, altså at titlene skal være på en måte inspirere til å gå og klikke seg inn på de. Der ser dere en rekke bilder av kvinner og menn, men mest kvinner her, som går og vandrer i fjellet tilbake i tid. Og antrekkene er kanskje litt annerledes enn våre Gore-Tex-utstyr og alt det tekniske vi gjør. Men de har de samme interessene og gjør det samme som oss, men da kledd på en annen måte. Også en sånn type enkelt fortelling, men som på en måte appellerer til mange. Og igjen litt sånn ulikt uttrykk her da i det fantastisk rikholdige materialet som norske institusjoner sitter på. Og så hadde jeg lyst til at vi kunne gå bare til frosne spor. Det er i hvert fall mange arkeologer hos Riksantikvaren en god del. Vet Line er arkeolog. Det sitter kanskje en del andre som er det. Og vi har gjort da en artikkel på hva er det som skjer når isen smelter, og det er jo som vi vet ikke
Det er jo et tegn på at klimaet er i endring. Men for enkelte så er det, har det også noe spennende over seg. Blant annet dette med hva er det som da dukker frem under isen. Og Norge har jo et rikt miljø på det på denne type arkeologi, så her har vi også fått da en god dialog og brukt materialer fra blant annet Innlandet fylkeskommune og så det helt stille hva det prosjektet heter. Men det er på en måte en helt annen tilnærming igjen enn dette med skjørtekanter til besvær. Eller da folk som har jobbet på isen. Så vi har liksom en bredde i tilnærmingen til det med bred historikk. Og her har vi også laget en liten animasjon. For det er jo også et sånt grep vi tester ut og har lyst til å kanskje gjøre litt mer med. Sånn at man kan få et på en måte mer liksom, bilde av hvordan ser det ut oppe på Jufonn her og når man nærmer seg den da. Så det at leke med litt sånn ulike virkemidler er også noe av det vi driver og tester ut da. Så det var litt sånn, og testingen sier det, så snakket jeg jo innledningsvis om at vi gjorde et grundig stykke arbeid med dette som kalles personas for å liksom tenke ut målgrupper og hva de er interessert i og hvilke medievaner de har og sånn. Men vi vil også følge opp det på høstparten med å gjøre litt sånn brukertesting blant noen av disse og kanskje litt andre for å få et mer da kvalifiserte tilbakemeldinger på hvordan oppfatter man konseptet, klarer man å navigere seg frem på nettsiden, skjønner man hva dette dreier seg om, sånn at vi får noen tilbakemeldinger som vi skal bruke inn i dette arbeidet. For at det har vært et langvarig prosjekt, men nå går det over i en litt annen fase, driftsfase. Så dette er på en måte en plattform og et sted for oss å dele. Det er jo uendelig mange problemstillinger og temaer å ta av, så dette skal fortsette fremover i flere år. Så da tror jeg vi avslutter der med å ha gitt dere forhåpentligvis et lite innblikk i hvordan prosjektet er blitt drevet frem, men også resultatet. Og så er det bare, og vi håper at mange vil klikke seg inn og se. Og så har vi da en egen Facebook-konto, og vi har en egen Instagram-konto, Kraftlandet. Så vi er veldig glad for alle som har lyst til å følge oss også der. Da driver vi og pusher på med fint fotomateriale, blant annet. Tusen takk, Sissel og Guro. Dette har vært kjempespennende. Og så har det kommet noen spørsmål, og vi har noen spørsmål. Så jeg setter bare over til Bodil, ja, som skal ta en liten sånn kryssforhør av dere. Vær så god, Bodil. Takk. Ja, det blir ikke så veldig spennende, eller så veldig skummelt, da. Men dere får da noen spørsmål, så jeg som dere sikkert kan svare på. Det jeg lurer på er om dere har hatt mye besøk på siden lanseringen? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Altså, har ikke eksakt antall brukere her nå. Men vi har installert sånn at vi har Google Analytics og kan bruke den. Det jeg ser er at når vi har på en måte fått litt omtale av dette, andre kolleger har snakket om det andre steder, eller det er liksom har vært et oppslag eller noe sånt, da ser vi at økningen går betraktelig opp. Så det blir jo liksom gøy å se nå da, når etter denne timen her, om vi kan da se om det har resultert i flere besøk. Og så er det noe, nå har vi liksom på en måte hatt så mye arbeid med å få det opp og liksom få de første episodene ut, men vi skal legge litt mer ressurser i den biten nå fremover da, og også følge litt mer opp på dette med markedsføring. Ja, da har vi, skal vi se her, så har vi fra en anonym. Han spør, eller den spør, hen spør. Har dere gjort dere noen tanker om hvordan Kraftlandet kan brukes inn i reiselivsnæringen? Er det mulig å få Kraftlandet oversatt til for eksempel engelsk, tysk eller fransk?
Ja, veldig gode spørsmål. Jeg kan begynne, så kanskje Guro også noen svar der. Jeg tror han har et veldig viktig poeng, ja. Altså at dette kan egne seg også for turister og mulighet for samarbeid med sånn regionale reiseoperatører. Det må vel si at vi ikke har kommet så langt ennå, men det kan jo være til inspirasjon for oss om det er noe vi kan liksom litt sånn i fremtiden teste ut. Det med oversettelse, det er jo på en måte alltid en utfordring. Vi har jo lyst til å ha å kunne ha det på flere språk, det er jo som vi vet et kostnadsspørsmål. Det var som en liten digresjon, så synes jeg vi skal skryte av at vi har veldig mye innhold både på nå, både nynorsk og bokmål, så der har vi fått den fordelingen. Og så tror jeg vi må bare se litt på sikt hva vi kan klare å få til av oversatt innhold da. Men det går jo an å på en måte kunne tenke sånn at man drar ut noe og får det oversatt, og så kunne bruke det litt sånn mer spisset inn i forhold til noen temaer som kan egne seg til for eksempel i ja, regional markedsføring for eksempel. Skjønner. Og Guro, hadde du noe å tilføye der, eller var det greit? Nei, det var fint, ja. Da har vi et spørsmål fra Line, om hun har da, det er veldig mange Jav-historier her. Hvor mange Jav-historier eller podcaster har dere planlagt? Dere sa kanskje noe om det, men gjenta gjerne. Ja, altså på blokken så har vi at vi vet at neste episode kommer ja, sannsynligvis i slutten av juni, som det er da flomhistorikk og ta utgangspunkt i den største flommen i nyere tid, altså Vesle Ofsen, eller som den i 1995-flommen. Men det er på en måte hovedfortellingen tar utgangspunkt i det, men vi har også en rekke andre artikler knyttet til flomtematikk. Så viste jo Guro en tidslinje når det gjaldt vannkraftutbygging, som den ble avsluttet i 1920 i den tidslinjen, men vi har en episode som vi jobber med som kommer til høsten, som tar for seg mer da den ja, virkelig liksom store utbyggingsperioden på 50-60-tallet, når vannkraft virkelig ble lagt i rør. Så det er en episode som kommer dette året. Så kan vi jo nevne at vi driver nå og planlegger hvordan neste år skal være. Så vi jobber liksom parallelt med ulike temaer da. Så et tema som vindkraft er jo veldig mye diskutert og debattert og vekker mange følelser. Det er jo selvfølgelig en tematikk som vi også er interessert i, sånn at vi kan vel si at vi i løpet av om det blir neste år eller året etter, så vil det komme en episode om det, men da med på en måte et helt annet liksom, vinkling på altså fra på en måte vårt ståsted da, med historisk tilbakeblikk og kanskje sammenlignet med andre utbyggings, altså andre energikilder og sånn. Da er vi helt i startfasen. Så det er bare for å gi dere, og fløtningshistorikk vil nok komme etter hvert og sånn, så vi kan ikke si på en måte akkurat hvor mange, men det gir dere et litt sånn en pekepinn på type temaer som vil komme etter hvert da. Takk. Så har vi fra Lars, som liksom ønsker at du kan si litt om kostnader og ressursbruk i utviklingsarbeidet. Ja, og nå sitter ikke jeg helt liksom med på en måte de eksakte på en måte beløpene på hvor mye vi har lagt inn. Det er jo veldig, veldig mye egen innsats her, og Guro nevnte vår utvikler Daniel Lund Ellingsen, som på en måte er en hel, altså en veldig sentral brikke i dette arbeidet. Og fordi at vi har han, så vil jo spare vi oss med altså for veldig mye kostnader. For skulle vi ha på en måte satt ut liksom alt utviklingsarbeidet, så ville det
ja, da tør jeg ikke å tenke egentlig på hvor, på hvor fort tusenlappene vil gå. Sånn at det vi har brukt penger på er det samarbeidet med da, Kraunan og Knowit på konsept og design og den prosessen der. For det er jo de som på en måte da har i samarbeid med oss på en måte diskutert seg oss frem til konseptet, og så er det de laget alle designskissene og på en måte ja, valget av farger og sånne ting. Så det er der vi har på en måte lagt inn midlene, og alt det andre er jo da egne personalressurser, for å si det på den måten. Mm. Ja, for det var her et sånn, ja, fra anonym også her, som vi har fått inn, det er et veldig spennende grensesnitt, sier Hen. Og så da spør han da, som du da sikkert nettopp har svart på, hvor avhengig er dere av å benytte den aktuelle utvikleren videre? Ja, altså, fordi vi bygger da på dette systemet som heter Umbraco og har da kompetanse internt i vår organisasjon, så er jo ikke vi, så er vi på en måte ikke avhengig av eksterne. Og det, vi har også dette året et samarbeid med Knowit for å på en måte hele tiden se liksom, videreutvikle litt på design, på funksjonalitet og sånn. Og dette samarbeidet med det altså animerte kartet, det er jo et nært samarbeid mellom folk i NVE, både som sitter med den kunnskapen om vannveiene og dataene der, hvor utvikler og Knowit. De vil vi også fase ut etter hvert, sånn at vi skal klare oss da på egenhånd med det som er utarbeidet av maler og den kompetansen vi bygger opp på å kunne bruke dette. Mm. Hvis det var et svar på spørsmålet. Ja, kan du si det? Line igjen lurer på hvordan dette da blir mottatt blant deres egne da, rundt omkring, altså samarbeidspartnere, sånn som Anna Museum, Skogmuseet, Kraftmuseet og NVE. Har det blitt positivt mottatt? Guro, jeg vet ikke om du vil begynne å svare på den, og så kan jeg ta etterpå. Ja, jeg kan si litt. Ja, nei, for Kraftmuseet sin del så har jeg bare mottatt gode og konstruktive tilbakemeldinger fra vår leir. Vi var jo spente på respons, som, ja. Men allermest har det vært hyggelige tilbakemeldinger og litt sånn, ja, folk interessert og i tematikken og ja. Gode innspill til videre arbeid har vi jo også fått. Mm. Da kan jeg vel bare supplere med, nå er Skogmuseet ikke til stede her i dag, men jeg vet også at de er på en måte godt fornøyd med hvordan det har blitt. De er jo en del av hele Anno-familien og sånn, og som flere har sett til dette, og vi har jo vært ganske også litt sånn aktiv i og fått invitasjoner både internt i våre egne organisasjoner, men også i litt andre fora hvor vi har presentert det mens vi har på en måte holdt på. Og jeg kan bare si at sånn fra NVE sin side, som er jo en mangfoldig organisasjon, så har vi fått veldig mye sånn gode tilbakemeldinger. De synes det er altså, fint å se liksom, på en måte, faginformasjon satt sammen på denne måten, da, formidlet sånn, og at man ser muligheter. Og vi har jo et veldig sånn nært samarbeid, blant annet da, i den brede episoden med våre brede forskere, som er jo veldig på en måte, erfarne med å formidle, men da på en litt annen måte. Sånn at jeg tror har liksom ikke hørt noe på en måte negativt om denne måten å formidle historien på. Og det samme er jo nå når vi jobber tett med Flom-forskere blant annet. Da. Så jeg tror de ser mer altså at det er en mulighet dette her. Mm. Så bra. Men da er kryssforhøret over for i dag. Jo, takk. og takk til dere, og så setter jeg over til Line. Tusen takk. Det var et bra kursforhør. Og det var mange fine spørsmål fra folk, og jeg synes jo denne nettsiden her, det er jo en viktig historie for Norge. Og det er en omfattende historie, og det er mange historier å fortelle, så jeg tenker her er det egentlig ganske mye, og dere har sikkert masse å ta av. Og da du nevnte Ötzi her, så var jeg så heldig å være i Tyskland etter at han ble funnet da på den der grensen mellom Italia og Østerrike. Og få sett kleda hans, og det var jo vanvittig spennende å se på den der kule lappebuksa hans, og så virkelig bare ha det foran meg på bordet.
Så det har satt spor, og det som også har satt spor jo den her flommen som dere skal ha om i fremover i 95. Da jobbet jeg som arkeolog på Hedmarken, og var som, fra dag til dag så var det sånn, kommer jeg meg over Glomma i dag eller gjør jeg ikke? Jeg blir brua stengt, siloer kom seilen nedover, campinghytter. Jeg måtte på andre siden jobbe på Finnskogen, ikke sant? Og måtte kjøre hjemme litt tidlig for å være sikker på å komme på riktig side. Så dette her er mange, denne vassdragshistorien er det mange som har kjent på kroppen gjennom, opp gjennom historien. Dette her var kjempespennende, og da er det på en måte for folk å bare drive litt PR for det videre fremover. At denne her finnes, og at det kommer flere ting, og podcasten hørte jeg på i går, var kjempespennende. Da vil jeg da takke Guro Kvalnes fra Kraftmuseet, Sissel Hindal fra NVE, og så har jeg ikke da Anno Museum med her, men de er med her i presentasjon og som en samarbeidspart. Så vil jeg takke Bodil nå, som var sist ute med som kryssforhører her. Og så har vi to produsenter, det er Øyvind Åse Fluge og Lise Evgen fra våre egne hos Riksantikvaren, som har gjort en super jobb. Og så må vi bare minne om at vi har igjen to Riksantikvartimer før sommeren. Så kommer den hel høy etter sommeren. Men det vi har igjen før sommeren, det er om hemmelige hytter. Da skal vi ha en som heter Marius Nergård Pettersen som skal snakke om det. Og så skal dere kunne få høre om Riksantikvarens historie. Og da er det Riksantikvarens egen Ulf Holmene som tar den timen. Men da gjenstår egentlig bare for det her teamet bak Riksantikvarteamet og ønsker dere en fortsatt fin dag. Kos dere, her er det foreløpig litt sol, det var litt regn tidligere i dag, men alle muligheter er her, og så ses vi brått om 14 dager. Tusen takk for oss.